Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og i dag så er vi her med den siste review-videoen i MyBlog-serien, som har vært en rekke med review-videoer. I dag så skal jeg snakke om den tørrshampoen her. Det er Living Proof Perfect Hair Day Dry Shampoo. Ikke sant? Den her fikk vi en flaske hver av når vi var på Charlottenberg Shopping Center i februar. Ja, i februar. Den her er nå nesten tom. Det er bare litt grann igjen inn. Pia har heldigvis sin enda, så da kan jeg bruke hennes også. Men jeg er superglad i den her. Det er en av de beste tørrshampoene jeg har prøvd noen gang. Jeg har brukt den i håret mitt nå, bare for å kunne liksom vise dere hvordan håret blir seende ut. Nå hadde jeg... Ja, jeg dusja i går, men jeg hadde liksom, siden jeg hadde krøllet håret og hatt hårspray og sånn i går, så var håret mitt ganske fett sånn foran her. Men den her tar det bort, og håret ser nyvasket ut, og lukter godt, og føles fresht. Og altså, jeg kan ikke skryte nok. Jeg har prøvd mange forskjellige tørrshampooer, og den her er den eneste jeg har likt godt nok til å si at liksom, den bruker jeg fast. Det som er at jeg tror jeg nettopp har, etter at jeg begynte å bruke den her, så har jeg liksom på en måte oppdaget hemmeligheten med hvordan man bruker tørrshampoo. Det jeg gjør når jeg bruker den her, er at jeg bare sprayer der jeg vet at håret er litt fett, og der jeg vil ha det bort. Og så bare lar jeg det sitte i et halvt minutt, et minutt, til liksom tørrshampooen har fått sugt ut fettet fra håret, for å være teknisk om det. Og så bare går jeg over og bare liksom gnir det inn og grer gjennom håret mitt og sånn. Så nå skal jeg tenke at jeg skulle vise dere litt sånn nærbilde av håret mitt. Se her. Altså, det ser nyvasket ut. Jeg skjønner ikke hva som skjer. Neida. Men i hvert fall, den her er utrolig bra. Jeg er veldig fornøyd med den. Jeg er ikke helt sikker på prisen på den her, eller om du kan få den i større flasker enn den lille her. Og jeg digger lukta, det er liksom ikke noe, det er ikke noe sånn falsk lukt på den. Og det synes jeg er veldig bra. Og ja, altså hva kan man si annet enn at den her er veldig, veldig bra. Så jeg anbefaler den her veldig. Rett etter at jeg begynte å bruke den, så var det, sånn, det var en sånn ting jeg aldri hadde hørt om før, og aldri hadde sett at noen hadde brukt det sånn. Rett etter at jeg begynte å bruke den, så jeg på, det var vel februarfavorittene til Ingrid Nilsen på YouTube, og hun hadde den her i favorittene sine den måneden som jeg begynte å bruke den, og det synes jeg var veldig morsomt, for da plutselig så dukket den opp. Så hun også var veldig fornøyd med den, og det skjønner jeg, for det har man all grunn til å være i hvert fall. Så veldig bra tørrshampoo det her, altså. Hvis jeg finner linken til hvor dere kan kjøpe den, så har jeg den under i infoboksen. Tusen takk for at dere så på. Følg med neste måned, for da kommer det en ny bloggserie og videoserie. Og så kommer det da selvfølgelig en ny video fra oss i morgen, så trykk på abonner hvis du har lyst til å få med deg nye videoer. Vi kommer med en ny video hver dag, og så snakkes vi. Ha det!